Ja. Ja, det var en grei sesongavslutning. 10-0 er jo et greit resultat uansett, altså 10 mål i en tredje divisjonskamp er mye. Og vi spiller bra, skaper mye sjanser, har det litt ok ut på der, ser gutta koser seg, og det er greit. Det er en grei måte å avslutte på, da har vi en verdig avslutning av sesongen.